Velkommen, Tom Stiansen. Tusen takk. Det litt stas for oss, for det ikke hver dag vi har med oss en verdensmester. Nei, det hver dag for meg da. I dag så det ikke egentlig en konkurranse. Det bare, det seg selv man skal overvinne. Ja. Og jeg har tenkt på dette, altså små barn, de elsker å bli kilt. Ja. Og på et eller annet punkt så synes ikke folk det så gøy lenger. Nei. Men jeg har en teori om at folk kanskje egentlig synes det veldig gøy. Så vi skal rett og slett bare kile folk på busshållet. Ok, ja. Ja. Det gleder jeg meg til. Du gleder deg? Egentlig mer nervøs nå enn jeg var noen gang når jeg stod på ski. Du det? Så, ja, jeg kjenner at det begynner å komme, men jeg, på en måte, jeg kjenner at jeg lever også da. Ja, ja. Jeg kjenner at det bruser litt. Ok. Og hvem som begynner avgjøres jo da av å trekke korteste strå og begynner selvfølgelig. Ja, og jeg skal trekke først. Gjesten trekker alltid. Det sikkert sånn lurepinne. Jeg tror du tar den. Og den så knekt ut. Alle knekt. Alle knekt. Ok, da må vi ned og måle. Jeg tror faktisk... Det Da vant jeg den. Ja. Det var tilfredsstillende i seg selv. Har du noe sånn... Mantra på kiling? Ja, hvordan skal du gå fra? Jeg går til å kile hardt. Du kiler hardt? Og lenge. Nei, jeg, hvor på kroppen har du tenkt å kile? Nei, det, jeg tror det er flest det er mest kilende der. Vi kommer til å være litt behjelpelige med hvem du skal kile. Det håper jeg. Nå kom det en jente mot meg, så tenkte jeg liksom, hvis jeg skulle ha kilt henne, skulle jeg kilt henne forfra, eller skulle jeg liksom sneket meg inn bakfra? Det veldig usikker på. Her ja, nå kommer det. Han skal du ta. Han skal du ta. Han skal du kile. Skal jeg ta han? Ja, han. Ja, han. Gjør det. Er du kilen? Ja. Er du kilen? Er du kilen? Er du kilen? Ja! Hvor du mest kilen da? Her? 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 Men hvor skal du kile? Nei, jeg tenkte jeg skulle gå litt sånn og jobbe meg litt gjennom. Jeg. Kanskje begynne litt her og jobbe litt oppover. Dette hørte sikkert bra ut. Dette hørte sikkert bra ut. Oi, oi, der kom det en, vet du, som satt seg ned. Skal du kile henne? Ja, det synes jeg. Du, Alex, hvorfor hører du oss ikke nå? Ja, hvis det litt stille nå, så skal jeg ta høyre. Ja, ok. Det 5 sekunder for å komme i gang. 5, 4, 3... Å, nå har du muligheten! 2, 1... Er du kilen, eller? Er du kilen? Er du kilen? Litt kilen? Åh, litt kilen? Ja. Han er jo så søt, så han blir jo oppfattet av hva som flørtet han. En gang til. Nå har du muligheten til å ta to. En gang til, kom igjen. Jo, en gang til. Ja, hva er det flau? Åh, fy. Jeg er så flau. Har du blitt så flau? Nei. Jeg trenger ut med svarte håret, da. Jeg tror kanskje vi har en mindre der, altså. Skulle du prøve du henne, Fulton? Kan du komme og snike deg rundt på baksiden av henne med svarte håret, og så skremme henne skikkelig og kile på en gang? Attacke! Og så litt lyd. Og så litt hardt. Kom igjen, Fritz! Nei! Dette er skandale! Nei, hva skjedde nå, Fritz? Hva skjedde? Du er kjent som kongen! Åh! Før var Fritz forbildet mitt, men det begynner å endre seg litt. Før du det, eller Fritja? Ja, før synes jeg Tom var helt overleit. Da har jeg rett i dass. Neste, jeg lover, da er jeg mannen hans. Da er jeg mannen hans. Jeg lover. Ja, men hva, Fritja? Rett inn. Åh, jeg er der. Ja, kom. Er du kilen? Er du kilen? Er du sikker? Hvor er du med kilen? Er du kilen? Han klager henne. Unnskyld. Jeg lover å ikke kile deg nå. Jeg skal ikke kile. Vær så still. Jeg lover å ikke kile. Ja, jeg føler at jeg fikk gjort mitt. Du leverte. Men altså, vi har bare én verdensmester med oss i dag. Det er Tom Stiansen. Fy fader, det er veldig bra jobba. Ja. Takk for at du var med. Jo, veldig hyggelig. Og lykke til med kilingen videre. Jo, takk, takk. Jeg kommer til å kile masse igjen da. Ja, ja. Vi er tilbake neste uke, og hvis du kjeder deg i mellomtiden, så kan du sjekke ut Alex og Fritjofs podcast. Gjør det. Ha det bra. Eller gå og kile noen. Eller gå og kile noen. Det er også et dikst.